Jeg klar, og dere klar. Jeg husker han nest eldste gutten vår, nå er han blir 43 år, og vi var pastorfolk, da var han bare 6-7 år, nede på Sørlandet. Og så var det sånn den gangen at vi hadde fast onsdag. Det var 2 møter på søndagen, og så var det av og til på søndagene at vi også hadde et par steder hvor vi hadde andakter på sykehjem. Og han likte å være med. Han var med på søndagsskolen på formiddagen og var med på disse andaktene, og så sier jeg til han, skal du være med på kveldsmøtet da? Han heter oppkalt etter far sin, Jan Gordon heter han. Han kan jo ikke noe for det. Men så sier han, ja, sa han, pappa, det skal jeg være med på kveldsmøtet. Men, sa han, jeg må si det er travelt å være frelst, sa han. Han syntes det var veldig, det gikk fort. Men nå har vi vært her torsdag og fredag og andre møte i dag. Og jeg tenker på, vi var pastorfolk på Østlandet, og der hadde vi en del eldre mennesker. Når jeg sier eldre, så hadde vi flere som var over 90 år. Og da hadde du lov til å si de er eldre. Og så kom jeg og besøkte en eldre dame da. Hun var bare 93 år. Og så hadde hun hatt et slag med hjerteattakk. Og så sier jeg, hvordan går det med deg da? Takk som spør, sa hun. Her går det slag i slag. Og når du er så forstandig, så er det jo ikke farlig. Ja, vi skal se på en del vekkende ting som gjelder tiden og det som ligger foran. Og jeg tror det er viktig. På engelsk er det et uttrykk, don't be scared, be prepared. Altså, ikke bli full av frykt og uro, men vær forberedt. Og det er det jeg snakker om, vær forberedt. Vi skal slå på Bibelen da i Esekiel og lese i det 38. kapittel og litt i det 39. Esekiel kapittel 38. Vers 1. Herrens ord kom til meg, og det lød så. Menneskesønn, vend ditt ansikt mot Gog i Magogs land, fyrsten over Ross, Mesek og Tubal, og profeter imot ham. Du skal si, så sier Herren, se, jeg er imot deg, Gog, fyrst over Ross, Mesek og Tubal. Jeg vil vende deg om, legge kroker i dine kjever, føre deg ut med hele din hær, hester, rytter, alle sammen prektig kledd, en stor skare med store små skjold, alle sammen med sverd i hånd. Og så nevner han konkrete land, Persia, dagens Iran, Etiopia, det er ikke helt, det er dagens Sudan, Libya er med dem, alle sammen med skjold og hjelm. Gomer, skal komme inn på de navnene, alle det skarer, 2 gamle folket i det ytterste Norden, og alle det skarer, mange folk er med deg. Rust deg og gjør alt ferdig, du og alle dine skarer som har samlet seg hos deg. Du skal være deres vokter. Så går vi til kapittel 39, og der leser vi også fra vers 1. Du menneskesønn, profeter mot Gog og si, så sier Herren, se, jeg mot deg Gog, fyrst over Ross, Mesek og Tubal. Jeg vil vende deg om, drive deg fram og føre deg opp fra det ytterste Norden, og la deg komme over Israels fjell. Jeg vil slå din bue ut av din venstre hånd, og la dine piler falle ut av din høyre hånd. På Israels fjell skal du falle, du og alle dine skarer, og de folkeslag som er med deg. Jeg gir deg til føde for all slags råfugler, og for markens ville dyr. På marken skal du falle, for jeg har talt, sier Herren. Så vender vi oss til deg, Jesus, og ber om din nåde, din hjelp, din visdom og din åpenbaringsånd. Vi ber om at du vil gjøre ordet levende. Hjelp oss, Herre, til at vi forstår den tiden vi er inne i. At ikke vi sover og er likegyldig, men vi forstår at vi er inne i de siste dager av vår husholdningstid.
Og midt i dette så ber du oss da at vi framfor alle ting gjør bønner og forbønner, og at vi er fullt våken. Og derfor ber vi, Herre, bevare oss i denne tid, brennende i vår ånd, så vi tjener deg med glede. Amen. Når det gjelder Midtøsten, så blir Midtøsten det kommende stormsenter. Det skjer veldig mye i dag i Israel og Midtøsten. Og når vi var nede i Israel for 2,5 år siden, vi var nede nå i mai, men på grunn av korona, når vi var der nede for 2,5 år siden, så var situasjonen meget spent. Og den spente situasjonen som var da, det var i unisont når du spurte militæreksperter som var der oppe på Golan, hva mener dere om situasjonen? Og da sier disse militærekspertene fra Israel, offiserer og som stod der oppe, vi bare vet, der kommer noe. Men jeg har vært mange ganger i Israel, det samme er Unni, og da knytter du en del kontakter. Og når du spurte messianske offiserer i IDF, det israelske militæret, og du spurte hvordan de så på situasjonen, så var de veldig unison på, og det gikk igjen, gå hjem og les Esekiel 8 og 39. Vi tror vi står foran dette. Når jeg besøkte og snakket med messianske pastorer i Haifa, i Tel Aviv, i Jerusalem, oppe ved Tiberias, alle var unisont enige. Vi tror vi står foran Esekiel 8 og 39. Og det er mye vi kan si om det. Men jeg tror det er viktig også å være klar over at når det gjelder den tiden vi nå er inne i, så må vi se litt på det som har med verdenssituasjonen å gjøre, innledningsvis. Fordi at når vi snakker om Midtøsten, så er det området her som er Midtøsten. Når vi da snakker om situasjonen i dag, verdenssituasjonen, så skal vi være klar over det landet her, Amerika, har vært de dominerende og de ledende på svært mange områder. De har vært liksom verdenspolitiet. Og vi har takket Gud for Amerika, som har vært veldig tydelig. Når det gjelder situasjonen i dag i Amerika, så har de en president som er kognitivt svekket. Det kan jo ikke han noe for. Han er valgt, og Amerika har valgt han, så de må gjøre det beste mulig ut av det. Men Amerika har en svekket ledelse. Det kjenner vi til for et år siden, når Biden som den toneangivende forlangte at de skulle se og få alle soldatene ut fra NATO i Afghanistan. Det var jo en tragedie. Uten å ha noen avtaler så ble de presset og rømte. Og Amerika, bare Amerika og NATO som helhet, la igjen i Afghanistan enorme summer av militært utstyr. Ingen forhandlinger med Taliban, og vi ser Afghanistan etter 20 år er gått tilbake til det det en gang var. Så ser vi når det gjelder Kina. På grunn av Amerikas svekket ledelse, så gjør Kina akkurat som de vil. Bryr seg ikke lenger om Amerika. Det er en ny situasjon. Vi kjenner til og spent det i forbindelse med Taiwan. Når Pelosi var nede nå på Taiwan, så har jo Kina satt i gang en stor militærøvelse. De krenker den øya der hver eneste dag i luften og på sjøen. Og de hadde jo et veldig militær oppbud. Men det mange ikke vet og kjenner til, det er det at Amerika har en flåtebase her nede. Og der for noen få uker siden, på grunn av den spente situasjonen i Kina, Taiwan, så har Amerika plassert den mest skrekkinngytende atomubåten de har. Og den har en utrolig slagkraft. Og det er også med å avskrekke Kina
fra å okkupere og innta Taiwan igjen. Så har vi, når det gjelder Russland, Russland bryr seg heller ingenting lenger om Amerika. Det er en ny situasjon. Og da har vi det tredje, og det er Iran. Iran bryr seg heller ikke lenger om Amerika. Og nå har Iran truet med, de er jo kommet langt, og militære eksperter og de som studerer dette, bedre enn det jeg har greie på, de mener det at Iran allerede nå har atomarsenal. Og så sier en av de religiøse lederne, Amerika bør bare passe seg, for vi er i stand til også å nå Amerika med atomarsenal. Da er det jo litt underlig at Obama, som var med og så gav Iran grønt lys, og Amerika frakta et skip fullastet med dollar for å imøtekomme Iran. Det gjorde president Obama. Netanyahu, som da var statsminister, han sa det Amerika nå går inn på, det er en dødsavtale. Og situasjonen er veldig spent i forhold til Iran. Og det er det som Israel er meget spent på, hva det neste trekket skal bli. For her på Gaza så er også Iran de som fyller på Hamas sine våpenlagre. Det er Iran som fyller på Hizbollah sine våpenlagre der nord, ellers på grensen der i Libanon. Så verdenssituasjonen er utrolig spent. Så hadde vi 2,5 år med koronaviruset. Og vi tenkte, når det begynte å lette på restriksjoner, det var herlig å kunne slippe og mer kunne reise sånn som vi ville, og kunne samles så mange vi ville på møtene. Og så skjer det at Russland går til krig mot Ukraina. Og tenk på det, militærekspertene. De sier, vi hadde aldri trodd at Russland ville gå til det skrittet. Aldri. Hva er grunnen til det? Det er mange årsaker. I 1960, når vi snakker om Sovjetunionen, da la Sovjet gassledning fra Russland ned gjennom Ukraina og inn i Europa. Og siden 1960 så har Europa fått masse gass fra Russland. Det er spesielt Tyskland, og det er spesielt Frankrike som har nytt godt av det. Og så er det jo en del andre land også. Men i 1990 eller 1989, når Sovjetunionen ble oppløst, i over 30 år så har Russland og Ukraina ikke blitt enige om når det gjelder fordelingen av gassen fra Russland. For Ukraina sier vi vil ha vår del av fortjenesten, og Russland vil helst ikke dele så mye av den fortjenesten. Da tar Russland for noen år siden og begynner å lage en ny ledning som de kaller for Nord Stream-ledningen. Den går fra Russland og bort til Østersjøen og så ned inn i Europa. For å slutte å frigjøre Ukraina fra å ha noe krav på gassforekomstene og økonomien fra Russland. Men så skjer det på grunn av krigen. Hva er det som skjer i Europa? Europa da med Tyskland og Frankrike, de sier nei. Vi er ferdig. Vi vil ikke ha den gassen fra Russland, fordi dere nå går til krig mot Ukraina. Og da er det slik at det vi nå snakker om, har mye større konsekvenser enn det vi egentlig er klar over. Og da er spørsmålet, fordi at med et sånt spent verdensbilde som vi opplever i dag, så gjør det at militære eksperter snakker om at snakker vi da om at verdensfreden virkelig er truet? Og til det kan vi si ja, den er det. Og når det gjelder Ukraina, jeg har vært i Ukraina og hatt møter. Jeg har vært i hovedstaden Kiev.
Jeg har vært der oppe mot Transkarpatene. Og Ukraina er jo en fantastisk land. Er du klar over at det var spisskammeret i tidligere Sovjet? På grunn av, når du kommer til Ukraina, så er det opp til 10-12 meter dyp matjord. Ukraina er det landet som har stått for 20% av verdens kornproduksjon. Og dette, jeg skal bare nevne litt, komme inn på noe av det i morgen, når det gjelder disse konsekvensene som dette nå vil ha på verdensbasis. Det har med seilene og dette som blir brutt, som vi bare skal se litt på i morgen. Så Ukraina, jeg må nevne det, når det gjelder Ukraina, i dette landet har det vært utrolig mange jøder. Mange messianske, jødiske forsamlinger. Og det interessante er det at jeg var sammen nå med pastorer som har vært nå flere ganger i Ukraina. Når vi var nede under meg med turgruppe i mai i Israel, så var det guiden vi hadde, en veldig fin kar, personlig venn av oss. Han hadde da vært 11 ganger inne i Ukraina og vært med, og de hentet jøder. Så hver måned siden krigen startet det kommet ca. 10 000 jøder hver måned fra februar og frem til i dag, til Israel. Men det er ikke bare fra Ukraina, også fra Russland rømmer jøder. Hva er det de opplever? Det er jegerne som står bak og presser på. Og da er det jo litt interessant, fordi en av pastorene som nå er i Norge, han fortalte at vi opplever under på under i Ukraina. Det var en svær fallskjermjegertropp som ble sluppet inn fra Hviterussland. Og i Ukraina, over hele Ukraina, så bes det. De roper til Gud. Det er en bønneatmosfære i dag over hele Ukraina. Og presidenten, som er jo jøde, han har sagt år 2023, det skal være et bibelår i Ukraina. Og han som er leder i Bibelselskapet i Ukraina, han kjenner personlig. Vært i Norge, gått på bibelskole. Jeg har hatt han under undervisningen. Og i dag er han en av lederne i det ukrainske bibelselskap. Så sier denne pastoren, når de sendte inn denne enorme skvadronen av fallskjermtropp inn i Ukraina fra Hviterussland, vet du hva som skjedde? Der kom en utrolig stormvind som blåste hele denne store fallskjermtroppen som skulle inn i Ukraina og gjøre stor skade. Det ble blåst tilbake inn i Hviterussland og langt inn i Hviterussland. Et mektig under, sa han. Her nede så skulle Russland sette i gang en stor hær som skulle inn. Men da blåste det opp på Svartehavet så enormt at det var umulig å komme inn. Og så sier denne pastoren, vi opplever under på under på under og bønnesvar, mektige bønnesvar. Og så skal du høre, myndighetene i dag i Ukraina har satt opp store skilt ved hovedveien. Og vet du hva det står? Glory to God. Ære til Gud. Og så står det glory to the army. Ære til armeen som står på. And glory to our land. Ære til vårt land. Men ære til Gud først og fremst, for han holder sin hånd over. Og så er det da spørsmål, når det gjelder den situasjonen som Ukraina er i. Så vær klar over, når det gjelder Kiev, hovedstaden i Kiev, det er regnet for fødestedet for Russland. Så Kiev er en hellig by
for russerne. Og det at de nå går til krig sånn som de gjør, mange sammenfallende ting. Og en ting tror jeg er veldig viktig å være klar over, det er det at Gud er Gud, og han er den som har overblikket, og han er den som antagelig også er i den situasjonen at han tillater dette. For hør, Ukraina, hvor det har vært så mye jøder, er veldig spesielt. Men i FN har Ukraina vært et av de mest anti-israelske landene, og stadig stemt imot Israel når det gjelder fordømmelse. Så har de vært med og fordømt Israel igjen og igjen. Midt i at det bor mange 100 000 jøder i Israel, i Ukraina. Men nå opplever vi at Gud jobber, og Herren skal ha det hjem. Og derfor rømmer nå jøder både fra Russland og fra Ukraina, men også fra Hviterussland. Skal du høre, når det gjelder da Israel, så er det jo veldig spesielt. Og det er spesielt fordi at Israel er jo en skvis. Og hvordan er en skvis? Jo, Israel har 100 000 av russiske jøder. Og de har 100 000 av ukrainske jøder. Og de siste 15-20 årene er det bare fra Russland kommet over nærmere 1,5 jøder fra tidligere Sovjet, med Russland, Hviterussland og Ukraina. Og Israel var jo et av de siste landene som fordømte Russlands krig mot Ukraina. Hva skjedde når Israel fordømte Russland og deres krigføring mot Ukraina? Det gikk 2 timer, så kom det fra Moskva. Og hva var det som kom fra Moskva? Vi anerkjenner ikke at Israel har hevd på Golan. Og hvorfor det? Rett inn forbi, på grensen, der i Syria, der står det en stor russisk veltrimmet hær. Og da er vi inne på at vi må forstå hvor spent verdenssituasjonen er, og alt det som nå rører seg. Og da er det slik at når det gjelder vårt eget land, Norge, så vær klar over at Norge er et land som forsyner Europa med over 20% forsyner Norge, Europa, med gass og strøm. Og Norge, som har fordømt Russland, vi opplever at Russland er meget tungt inne der oppe ved den norske grensen. Og situasjonen er også meget spent. Og de norske militærekspertene sier at den situasjonen som vi nå er i, har aldri vært så spent for vår nordlige landsdel i Norge. Og da er det klart, når det gjelder da at Russland er så tungt inne i Syria, så er det mange som ikke er klar over den tyngden som Russland har hatt. For hvis du går tilbake fra 1950-tallet, så var Russland tungt inne i Egypt. På 70-tallet var de veldig tungt inne i Irak. Og det var de russiske vitenskapsmennene som var med og hjalp å bygge atomreaktorer, som Israel bombet sønder sammen på begynnelsen av 1980-tallet. I dag er det de russiske vitenskapsmennene som gjelder Iran og anriker uran. Og da skal du være klar over at situasjonen i dag når det gjelder Syria, for her nord i Syria har Russland en meget stor flåtebase, så de kan kontrollere i dag hele Middelhavet. De har en veltrimmet hær
i Syria. Samtidig så er Iran tungt inne i Syria, og Tyrkia er tungt inne i Syria, sammen med Russland. Så situasjonen i dag i Midtøsten, den er meget spent. Og da er vi inne på det som nå skjer. For Russland så er Jerusalem også en meget hellig og viktig by. Og det vi nå er vitne til, er også noe mer enn bare energikrig og energikontroll. Vi ser ting modnes, og vi har en sang, fedrelandssangen som vi har i Norge. Den er slik: vil Gud ikke verne by og land, så kan vaktmann oss ikke trygge og bevare. Vi er avhengig av at Gud holder sin hånd over Norge. Vi ser, når det gjelder dette med Gud har kontroll, så står det så veldig fint i Jesaja 46. 2 interessante vers som du må notere deg, du som noterer. Og hva sier han her i Jesaja 46? Og vers 9 og 10. Kom i hu de ting som hendte fra eldgammel tid, at jeg er Gud og ingen annen. Jeg er Gud, og det er ingen som jeg. Jeg er, han er et evig presens. Og så står det: jeg som fra begynnelsen forkynner enden, og fra fordums tid det som ikke er skjedd. Det er jeg som sier mitt råd skal bli fullbyrdet, og alt det jeg vil, det gjør jeg. Dette er Gud selv som sier det. Han som fra begynnelsen forkynner enden, og fra fordums tid det som ikke er skjedd. Det er han som sier mitt råd skal bli fullbyrdet, og alt det jeg vil, det gjør jeg. Og når det gjelder da dette med Gog, så går vi tilbake nå til Esekiel 38. Gog betyr mannen på toppen. Han er lederen. Gog er mannen på toppen. Han er herskeren. Og når det gjelder, nå skal jeg ikke ta med det for å gå for dypt, men vi har Sem, Kam og Jafet. Det er meget interessant med disse, for vi skal være klar over både jødedom, kristendom og islam. Alle kommer ifra semittene. Jafet, hvem er Jafet? Jafet er den hvite rasen. Og Gud sa noe om Jafet at han skulle gjøre det hvitt, han skulle gjøre det romslig for Jafet. Og så sier han at Jafet skulle få bo i Sems telter. Og vi vet hvordan den hvite rase har flyttet inn i Sems telter. Det kjenner vi til. Og vi vet også at Kam, det er den fargede rasen. Og jeg tror når det gjelder dette med hvordan Gud sa at Kam skal være Sems trell, og verdenshistorien viser hvordan den fargede rasen, altså Kam, har blitt tyrannisert, de har blitt underkuet av Sems, av den hvite rasen. Og dette har vært en skamplett som den hvite rase ikke kan vaske av seg. Og jeg tror Bibelen også er tydelig på at det kommer gjengjeldelsesdager over Sems telter. Det må vi være klar over. Så det vi nå står foran, er jo at fra Sem, Kam og Jafet, så har slekten spredt seg utover jorden. Og vi snakker da om at du finner Sem, Kam og Jafet, Asia, Afrika og Europa. Vi har jo mange uttrykk i Bibelen. Jeg skal hoppe over dette. Men så vil jeg spørre, når kommer Gog-krigen? Når kommer den? Det vet vi ikke til fulle, men jeg synes jo at den 4. juni i 2019 så var det rabbinske rådet, det er selve
det øverste lærerådet blant de ortodokse, rabbinerrådet i Jerusalem, de kom med en uttalelse da i juni i 2019. Og vet du hva de sa? Når vi ser Russland, Tyrkia og Iran er så tungt inne i Syria, så sier disse rabbinerne, dette vil lede til Gog-krigen. Og så sa de, når vi leser Esekiel kapittel 8 og 39, da ser vi den konstellasjonen som i dag er i Syria, med Irans tette nærvær, med Russlands tette nærvær, med Tyrkia som er tett der, og med Russland. Da skjønner vi at vi står foran det Esekiel 8 og 39 taler om. Og Iran sa jo i 2019 at Israel nå kan begynne å telle ned før vi skal utslette dem. Men vet du hva? Israel er ikke bekymret for. Det er det eneste landet som er garantert å overleve. Og hvordan kan jeg være så sikker på det? Jo, Jesus selv sa han skulle komme tilbake til dette landet. Han skal plassere føttene der i Jerusalem når han kommer på Oljeberget. Og når det gjelder Israel, så er det så sikkert at når du leser i Jeremias 31, vers 24 og 25, hva leser du der? Jo, du leser om at Gud som lot sola lyse om dagen, og månen og stjernene som lyser om natten. Så står det, hvis sola, månen og stjernene skulle slutte å lyse, da skal Israel opphøre å være mitt folk. Så hver dag du ser, det blir en ny dag. Nå har jo dere mye overskyer her på Færøyene. Det regner mye. Og vet du hvorfor det gjør det? For Gud er veldig glad i Færøyene. Han vasker det så rent. Det er ikke noen øye som har det så flott. Tenk å være så velsignet at Gud spanderer så mye regn på dere for at det skal være rent og pent. Og du ser, det er jo grønt opp igjennom på den høyeste toppen. Ingen andre steder de kan rose seg sånn. Så dere er velsignet. Ingen som sa amen. Tenk på det. Andre verdenskrig, når de eksporterte blyanter fra Russland under andre verdenskrig, så sendte de blant annet blyanter til England. Vet du hva det sto på de blyantene? Made in Gog sto der. Made in Gog. Veldig interessant. Når det gjelder dette uttrykket med Gog, så vær klar over når vi nå er inne på, så skal jeg ta det med. Han sier her i Esekiel 38, vers 2, «Vend ditt ansikt mot Gog i Magogs land». Og så sier han, «Fyrsten over oss, Mesek og Tubal, og profeter imot ham». Og da er det vi er inne på, når du ser på kartet her, så ser du Magogs land, det er Istan-statene, som vi har når det gjelder Magogs land. Da står egentlig i vers 3, så sier Herren, ser jeg imot deg Gog, og så sier han fyrste. Men fra grunnteksten så står det storfyrste, eller sjef over Ross, Mesek og Tubal. Ross er det gamle navnet på Russland, Mesek på Moskva og Tubal for den asiatiske delen av dette store riket. Og når vi da ser på de landene som han her nevner, så er det interessant, og nå må du følge veldig godt med, og du som noterer skal jeg gå litt sent, sånn at du får dette med. Der løfter han fram 5 land, og han sier Persia, dagens Iran. Så kommer han inn på Etiopia, som er Sudan, Libya, og så nevner han Ross, altså Russland. Og så
når vi går lenger ned, så nevner han i vers 6 Gomer. Hvem er Gomer? Jo, på Esekels tid så var det lille Asia. Men Gomer dro ikke nord. Hvor dro Gomer hen? Han dro mot vest, det området som i dag heter Tyskland. Og Gomer var jo den eldste sønnen til Jafet, som igjen var barnebarn til Noah. Gomer hadde flere sønner. En av sønnene til Gomer hette Askenas, og den andre Togarmar. Og så skal du høre, Askenas er interessant, for de tyske jødene, de er nevnt som askenitter. Og tenk på hva Russland har svar for. Så denne Askenas, som han her, Gomer, hadde Askenas. Og tenk ut ifra Askenas, denne sønnen til Gomer, så har du altså de jøder som kommer fra Tyskland, i askenitter. Meget interessant. Det har vært mye antisemitisme i Tyskland gjennom tidene. Så har du Togarmar. Hva er Togarmar? Det er det vi der kaller for Tyrkia, som du ser på bildet. Og Magog, som jeg nevnte, det er en del av disse Istan-statene. Turkmenistan, Usbekistan, osv., osv. Så sier han, jeg er imot deg, Gog. Det er en advarsel ifra Gud selv. Og hvorfor det? Fordi at denne Gog, han kommer med en hensikt. Han kommer for å røve. Og så står det her, hvordan han beskriver i vers 8, ved årenes ende skal du komme til et land som er utfridd fra sverdet. Jeg nevnte i går, og siden det er en del som ikke var i går, og så skal jeg bare understreke. Israel har jo funnet så enorme gassforekomster. Og disse enorme gassforekomstene har gjort at Israel er ikke bare selvforsynt, men Israel i dag eksporterer gass til en del land. De velsigner blant annet Jordan og Egypt. De velsigner Latvia. Og når det gjelder Israel, så jobber de veldig for oss å utvikle dette enda sterkere. Og så skjer det da at på grunn av situasjonen Europa nå er i, hvor Tyskland og Frankrike har sagt nei til den russiske gassen, så har nå EUs president inngått en avtale med Israel om gassleveranser. Og den gjelder allerede nå. Så allerede nå så har Israel begynt å sende båtlaster med gassleveranser til Europa, til EU, sine ønsker og land. Og det igjen gjør at det vi nå er vitne til, er Israel blir mer og mer attraktivt, og de er meget attraktiv, ikke minst også for Russland. Og jeg skal lese et underlig vers for deg i den forbindelse, i Matteus 24. Og der står det i vers 28, et underlig vers. Matteus kapittel 24, vers 28. Der hvor åtslet er, der skal ørnene samles. Lenge undrer jeg meg på, hva er åtsel? Jo, fra grunnteksten så betyr åtsel kommer av noe som råtner. Hva er det vi får av det som råtner? Vi får olje, og vi får gass. Dette har Israel funnet, og da er det klart at Israel, tenk at EU som har fordømt dette landet så mye, EU som har kommet med så mange resolusjoner mot Israel, måtte ydmyke seg og liksom krype til korset. Kan dere nå hjelpe oss i Europa? Israel som er storsinnet og raus, sier ja, vi skal hjelpe dere.
Og som jeg nevnte i går, det er bare en forsmak. For når Antikrist kommer, så skal han være med å innlede mange slike avtaler den første tiden han er i aksjon. Så alt dette er spennende. En annen ting som du skal være klar over, det er jo det at i Israel har de et hav som er ulikt. Det finnes ikke maken til det havet i hele verden. Det heter Dødehavet. Israel kaller det ikke for Dødehavet. De kaller det for Salthavet. Det havet er så rikt på mineraler. Og hele verden er avhengig av det havet. Det er ikke bare det at de lager flotte kremer. Og jeg pleier å si det at det er disse flotte kremene som Ahava og så videre. Ahava betyr jo kjærlighet. Som du kan kjøpe. Det gjør jo damene 10 år yngre. Men det virker ikke på oss mannfolk, så det er veldig viktig å være klar over. Men på damene virker det veldig bra. Men når det gjelder Dødehavet, det er noe som hele verden er avhengig av. Ifra dette havet drar de opp pottaske. Og hva er det du bruker pottasken til? Det er kunstgjødsel. Over hele verden er jorda avhengig av å få tilførsel av disse kreftene som er i dette som du utvikler ifra pottasken. Og da er det også noe du skal være klar over. En av grunnene som gjør Israel ekstra attraktiv, og forrige statsministeren i Israel, Netanyahu, han sa, det er 3 ting verden vil ha i Israel. Det ene er high-tech, det andre er high-tech, og det tredje er high-tech. De store konsernene med Google og så videre, alle disse finner du i Israel. Det er jøder som liksom står bak mye av dette, som vi i dag er så avhengig av. Og så ser vi high-techen, det preger jo hele verden. Og så sier han her hvordan de skal komme i vers 8. Ved årenes ende, altså det er den tiden vi nå er inne i vers 8, skal du komme til et land som er utfridd fra sverdet. Dets folk er samlet fra mange folkeslag opp på Israels fjell. Og hva er Israels fjell? Det er Judea, og det er Samaria. Det er hjertet av Israel. Israels fjell, Judea og Samaria. Der har du 90% av alle stedsnavnene i Bibelen er hentet fra Israels fjell, fra Judea og Samaria. Og så sier han, der kommer du til dette området som stadig har ligget øde, men nå er det ført ut fra folkene, og de bor der trygt alle sammen. Dit skal du dra opp, Gog. Som en storm skal du komme, som en sky skal du være, og skjule landet. Du og alle dine skarer og mange folkeslag med deg. Og så sier han, på den dag skal tanker stige opp i ditt hjerte, og du skal tenke ut en ondplan. Så Russland, når de da går mot Israel, så er det onde hensikter. Og så står det, jeg vil dra opp mot et land med åpne byer, jeg vil komme over fredelige folk som bor trygt, som alle sammen bor uten murer og hverken har bom eller porter. Og så står det vers 12, hvorfor kommer Gog? For å rane, røve og ta herfang. For å vende din hånd mot ruiner som er bygd opp igjen. Og tenk hvor Israel har ligget der, fullt av ruiner, og vi ser det er bygd opp igjen. Og mot et folk som er samlet sammen fra folkene. I dag er det kommet jøder tilbake fra over 140 nasjoner, og som har samlet seg fe og gods, og som bor. Hvor er det de bor henne? På jordens navle. Vi snakker om jordens midtpunkt. Og det er derfor de har funnet ut, de som studerer det, som en liten digresjon. De har funnet ut at der det midterste korset på Golgata-høyden ble reist, er så midt du kan på jordens navle. Og det er jo interessant. Så der Jesus henger, der korset ble reist, skal være et av de selve midtpunktet, origo.
når det gjelder midtpunkt, det midt på jorden. Og Israel bor på jordens navne. Så beskriver han noe interessant i vers 13. Sheba. Hvem er Sheba? Det er Saudi-Arabia. Og mye kunne vi ha sagt om dette landet. Det har vært mye kriger, men ingen har klart å innta Saudi-Arabia. Det er veldig spesielt. Og så nevner han Dedan. Det lå i sørøst, altså Oman. Så nevner han kjøpmenn fra Tarsis. De ligger i vest med Spania og Vest-Europa. Og så, hva er det disse sier? Det er vestens nasjoner. Så sier han deres unge løver. Og hvem er det som blir betegnet som unge løver? Det er England, og det er USA. Det er de unge løver. Hva er det Sheba, Dedan, kjøpmennene fra Tarsis, England og USA, hva er det de sier? Kommer du for å rane og røve? Hva viser det? Vesten og England og Amerika kommer ikke til å løfte en finger i Gog-krigen for å komme Israel til unnsetning. Er du klar over det? Og når vil de komme, denne Gog-hæren? Når Israel er sikker, trygt og i fremgang på alle hold, sånn som det er i dag. Ja, men er Israel trygt? Ja, Israel er veldig trygt. Det har vært store kriger i 48, 56, 67, altså 67 og 73, og Gulfkrigen 91, og vi hadde krig i 2000, Libanonkrigen i 2006, Gaza-krigen i 2010, 2012, 2014, og i mai 2021, og nå i høst i 2022. Så Israel har stått i veldige kamper, og i dag har Israel fredsavtaler med Egypt og Jordan, de forente arabiske emirater, Bahrain, Sudan og Marokko. Og mange land har flyttet sine ambassader fra Tel Aviv til Jerusalem. Når USA gjorde det, så sa hele verden, nå blir det krig. Men Guatemala har gjort det, Serbia har gjort det, Romania har gjort det, Honduras har gjort det, Kosovo har gjort det, Brasil har gjort det, og det er enda flere land som har flyttet sine ambassader til Jerusalem. Israel er i dag et land uten murer. Og da vet jeg mange lurer. Ja, men det er jo en mur. Ja, 10% hovedsakelig går rundt Betlehem, og i Betlehem vet du hva de kaller den muren for? Frelsens mur kaller de. For etter de fikk den muren rundt Betlehem, så er terroren fra Betlehem gått ned til 0. Og det er blitt rolig også i Betlehem. Mens 90% er gjerde. Og hvorfor har Israel denne muren å gjerde? For å bevare og beskytte barn, ungdom, mødre ifra terror. Er det noen som klager på muren mellom USA og Mexico? Er det noen som klager på muren på Kypros? Og vi kunne ha nevnt, er det noen som klager på den kinesiske mur? Og vi kunne ha tatt, er det noen som klager på muren mellom Afghanistan og Pakistan? Og vi kunne ha tatt mange murer, men Israel liksom er den som er i fokus. Og da vet du at situasjonen er jo den som er nevnt. Russland, Iran og Tyrkia er i Syria. Libanon og Sudan er jo afrikanske land. Disse skal også være med i forbindelse med Gog-krigen. I 1989, når Sovjetunionen ble oppløst, det var Guds finger. Vet du hva grunnen til at Sovjet ble oppløst? Det var jødene. Gud skulle ha jødene ut. En litt sånn artig historie. Det var en guldsmed, en jøde, som hadde hatt en viktig guldsmedforretning i Moskva. Og han skulle reise til Israel. Og så tok han alt gullet han hadde i butikken og smeltet det om til en stor statue av Lenin. Og når han kom på flyplassen med denne svære, tunge statuen, så sa de, hva skal du med den?
Han hadde malt den for å dekke den til. Jo, sa han, jeg har levd med Lenin. Han har betydd så mye for meg, så derfor har jeg denne statuen. Og da sa de på flyplassen i Moskva, ok, ta han med. Så kom han til Israel med denne statuen av Lenin. Tung var den. Og så sier jødene, hvorfor har du dratt med deg denne? Så sier gullsmeden, den mannen der har gjort meg så mye vondt. Han har gjort mitt folk så mye vondt. Så hver dag så skal jeg stå foran den statuen, og så skal jeg fortelle denne mannen hvor stygg han har vært. Jeg kommer til å spytte på han. Jeg er så luta lei av den mannen. Og vaktmennene på Ben Gurion syntes dette var fantastisk. Ok, ta det med. Sånn fikk han med den veldig verdifulle statuen, som var verd enorme summer i rent gull. Men han hadde malt det svart. Det er jøden, vet du. Skal jeg si deg noe som er litt interessant? Det er en 12-14 år siden. I alle fall 12. På norsk TV. Det var en junidag. Jeg hadde sett på nyhetene på kvelden. Og etterpå var det 1 times program om Russlands president Putin. Vi fulgte denne mannen, og vi så han i forskjellige settinger. Og mye interessant. Putin, han er en underlig kar. Han sørget for å få en ny nasjonalsang. I Dumaen, som er den store stortinget i Russland, det heter Dumaen. Her har de jo lagtinget. Men i denne Dumaen så fikk Putin de til å gå inn for en ny nasjonalsang. Den gamle var en hyllest til Lenin. Men den nye nasjonalsangen i Russland, den begynner med «Å Gud velsign ditt hellige land, Russland». Tenk på det. Og Putin har vært veldig tydelig på den utviklingen som er i Europa og Vesten når det gjelder dette med kjønnsnøytralitet. Han har vært veldig tydelig når det gjelder mot mye av det etiske og moralske forfallet, og vært veldig tydelig på mange ting sånn sett. Og han har liksom trekt inn den russisk-ortodokse kirke på veldig tett måte. Så det er en underlig kar. Jeg skal ikke si så mye mer enn det. Men mot slutten av det programmet så sier programlederen, Putin sa han, du er president, du er en av verdens mektigste menn. Er det noe du frykter og er redd for? Hadde det ikke vært at det var tekstet på norsk, så hadde jeg tenkt, nå hørte jeg feil. Vet du hva Putin sa? Jeg frykter Gud, sa han. Så sier programlederen, ja, men hvorfor frykter du og er du redd for Gud? Vet du hva han sa? Når jeg ser på historien, de land og de personer som har hatt Gud mot seg, har det gått ille, sa han. Vet du hva jeg sa høyt? Putin, du bør lese Esekiel 8:39. Da får du greie på hva som venter Russland og Gog-hæren som skal gå imot Israel. Og da, før jeg går litt videre, så nevnte i går, mange snakker om vekkelse, og Bibelen taler om vekkelse. Men vekkelsen kommer til å ha med jøden å gjøre. Og nå skal jeg lese for deg, og det blir i forbindelse med Gog-krigen. Og hør hva det står. I Esekiel 38, vers 16. Du skal dra opp mot mitt land, mot mitt folk Israel, som en sky og skjuler landet. I de siste dager skal det skje. Det er de dagene vi er inne i. Da lar jeg det komme over mitt land. Og så står det, for at folkene skal lære meg
å kjenne når jeg for deres øyne helliger meg på deg, Gog. Så når Gud åpenbarer sin storhet over Gog-hæren og skal knuse denne hæren, så blir det et mektig vitnesbyrd. Gud er Gud for verdens nasjoner. Og i vers 23 så sier han, i kapittel 38, jeg vil åpenbare min storhet og min hellighet, gi meg til kjenne for mange folks øyne, og de skal kjenne at jeg er Herren. Hvis ikke det taler om vekkelse. Gud kommer når han rører og rusker og knekker hele Gog-hæren, så vil det bli en sjokk over verden, og de vil skjønne Gud er Gud. Og hvis vi går til kapittel 39, så sier han der i vers 27, når jeg fører dem tilbake for folkene, samler dem fra deres fienders land og helliger meg på dem for mange folks øyne, da skal de kjenne at jeg er Herren deres Gud. For jeg har bortført dem til folkene, men igjen samlet dem til deres land, og jeg lar ikke noen av dem bli tilbake. Jeg vil ikke mer skjule mitt ordsyn for dem, og jeg vil utgyte min ånd over Israels hus, sier Herren, Herren. Igjen, Gud skal åpenbare seg for mange folks øyne. Er du klar over det vi nå har lest? Det så Moses. Hvis du slår opp nå i 5. Mosebok, og det er jo det som er interessant når det gjelder Guds ord, det er at Bibelen er sånn en mektig profetisk bok. Så når du går til 5. Mosebok, det er 30. kapittel, så sier han der, fra vers 1, når alle disse ting kommer over deg, velsignelsen, forbannelsen som jeg har forelagt deg, og du tar det til hjertet ute blant alle de folk som Herren din Gud har drevet deg bort til. Og når du har hele ditt hjerte, hele din sjel, omvender deg til Herren din Gud og hører på hans røst i alt det som jeg byder deg i dag, både du og dine fedre, da skal Herren din Gud gjøre ende på ditt fangenskap, miskunne seg over deg. Han skal igjen samle deg for alle de folk som Herren din Gud har spredt deg iblant. Og så sier han, selv om det er drevet bort til himmelens ende, så skal Herren din Gud samle deg, hente deg der, og Herren din Gud skal føre deg til det land dine fedre eide. Du skal ta det eie, han skal gjøre vel imot deg, gjøre deg mer tallrik enn dine fedre. Og det her leser, det ser vi oppfylt rett for våre øyne. Israel er der. Russland, sammen med de andre landene, kommer til å angripe Israel. Og denne tiden, den nærmer seg med raske skritt. Og da er det viktig at vi er klar over, når bare som en liten digresjon tar det med, du vet når du leser i Åpenbaringsboken 20, der møter du også Gog og Magog. Men den krigen i Esekiel 38, den regionkrig der nede i den regionen, men Gog og Magog som du møter i Åpenbaringsboken 20, det er en global. Mennesker kommer fra hele verden, og det er djevelens siste globale angrep mot Israel. Den krigen som nå står foran, vil vekke jødene, vil ryste dette folket, og det vil ryste også verdens nasjoner. Men den krigen du leser i Åpenbaringsboken 20, den krigen handler hvor de går imot et folk som har vært evangelister i 1000 år, som vi var inne på 1000-årsriket nå i ettermiddag. Så det er to vidt forskjellige. Mange driver og blander disse begrepene, men det er to vidt forskjellige som ikke du må blande sammen. Så da vil jeg minne deg om, vi må ta resten nå av Esekiel 38, og så skal vi gå inn for landing. Så sier han her i vers 16, i de siste dager skal det skje, som vi har nevnt. Og hva er det som skal skje når Gog kommer? Det er 4 konkrete ting. Og der står i vers 18, den samme dag, den dag Gog kommer over Israels land, her er Esekiel 38, da skal min harme stige opp i mitt åsyn. Gud blir nidkjær, står der. Og hva skjer? Det første som skjer,
det kommer et stort jordskjelv. Det andre som skjer i vers 21, den ene sverd vendes mot den andre, som de opplevde med Midians hær. Det tredje det vil regne ild og svovel over Gog-hæren. Og det fjerde, Gud skal åpenbare og gi seg til kjenne for mange folks øyne. Vet du hva? Gud er Gud, og han er den som skal føre retten fram til seier. Joel understreker dette så veldig fint i Joel i det 2. kapittel, vers 18. Da blir Herren nidkjær for sitt land når Gog kommer, og han sparer sitt folk. Og Herren svarer og sier til sitt folk, se, jeg sender dere korn og most olje, så dere blir mette, og jeg vil ikke mer overgi dere til vannær blant hedningene. Og så sier han, fienden fra Norden, der du går, Herren, vil jeg drive langt bort fra dere, jage ham til et tørt og øde land, hans fortropp til havet i øst, hans baktropp til havet i vest. Der du altså Middelhavet og Dødehavet. Stank skal stige opp fra ham, en motbydelig lukt, alt for store ting har han satt seg fore. Vet du hva jeg er glad for? Jeg er glad for en ting, det som står i Salme 121. Se, han sover ikke, han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Hør, han er også din og min vokter. Jesus kommer snart. Se det på tidens tegn. Det vi nå har løftet fram ut fra Esekiel 8:39. Nå var det mye mer å løfte fram, men det er begrenset hva dere kan ta imot. Og av og til, når jeg har med koner, så vet jeg det. Jeg kan bare kikke på, og så skjønner jeg. Nå må du snart gå inn for landing. Og det er veldig lurt å ha kona med, vet du, så ikke jeg prater med helt bort. Men det du nå har lyttet til, er det som nå ligger foran. Og så er spørsmålet, vil Gog-krigen skje før menigheten rykkes bort? Eller vil den skje etter menigheten er rykket bort? Det er delte meninger. Jeg skal ikke si som en gammel eldstebroder sa. Han sa det mener jeg, sann, og det er rett. Jeg vil si det slik. Det er svært mye som tyder på at Gog-krigen starter etter menigheten er rykket bort. Den kan også skje før. Det overlater vi til han som har oversikten. Vi takker deg, Herre, for du vil hjelpe oss at vi forstår hva den profetiske klokke varsler. Hjelp oss, Herre, at vi ikke er likegyldige, men du får gripe oss, Herre, innenfor det store utfordringen som denne verden står i. Vi kjenner nød, Herre, når det gjelder mange som lever uten livssamfunnet og trenger å møte deg. Derfor kjenner vi en nød, Herre, i denne kveldsstund, når det gjelder bønnebarna, når det gjelder frafallene, når det gjelder alle de som har vendt deg i ryggen, men du står der med en åpen favn. Så vi ber, Herre, i kveld, gi nåde over Israel som er presset. Gi nåde over den arabiske verden. Gi nåde, du Herre. Du vet Russland, hva de står foran. Vi ber om at den vanvittige krigen mot Ukraina, at den må stoppe. Vi ber om at du må røre ved Putins hjerte. For der står du bøyer hjerter, kongers hjerter som vannbekker. Og det er ikke noe sak for deg å røre ved presidenters hjerter. Men vi overlater det til deg, du har overblikket. Så ber jeg, Herre, hjelp oss som har lyttet i kveld, at vi gir akt på tiden, og vi gir akt på det profetiske ord. Amen. Kan vi få mer sang over bord? Skal vi gå inn i avslutningen etter?